Jeg må si velkommen til Aker Stord Industrimuseum. Begynte i 1990 med å lage til et museum. Og bakgrunnen for det var at Aker Stord har gjennomgått så mye teknologisk utvikling, slik at vi måtte, dette var noen av oss som syntes at vi måtte ikke gå i glemmeboka. Er da helt ifra sildeoljefabrikken. Det var det det begynte med i 1919, med Theodor Onarheim, som da var gründer for å legge opp sildeoljefabrikken. Og da har vi da noen gjenstander av sildeoljefabrikken her, som vi har tatt vare på. Dette her er gjenstander fra laboratoriet vårt, som vi hadde her borte da, i forbindelse med sildeolje. Til slutt så lagde vi da hele sildeoljefabrikker her på Stord, og sendte de rundt i verden, blant annet ned på Syd-Amerika og nedover der. Og da var det montører her fra Stord da, som var nede og monterte disse fabrikkene. Etter hvert som tiden gikk, så mente man at vi ville ha mekanisk verksted her. Og det var under krigen den ideen kom da. Og i 1943-44 så begynte med mekanisk verksted, og de begynte da med det var skipsbygging de skulle begynne med. Etter hvert så ble det da både tankbåter, små tankbåter og vanlige rutebåter. Vi lagde faktisk 3 båter i året av de der småbåtene. Men denne her, jeg tror det er best å snakke om den nå, for dette er altså en tegnemaskin. Den er verdens første numeriske tegnemaskin. Vi kalte alt for numerisk den gangen, ikke data. Og denne tegnemaskinen, den ble laget av Sentralinstituttet i Oslo. Og den sendte dem over til oss, og den kunne vi legge tegnene på her. Og vi fikk da, eller la hullbåndet inn, og så fikk vi da tegningene ut her. Offshore-jobben vi hadde her på Stord, det var jo da Statsfjord A. Og den fikk vi en modell av for en del år siden, og den var nok sånn nedfalls, den modellen, men vi tok og så fiksa den opp, så nå står den her. En liten merkantil gruppe her. Dette er jo da den maskinen som er brukt til kopiering tidligere, det er en spritduplikator, og den mannen som satt med den hele dagen, han ble vel gjerne litt bedugget når han skulle hjem, antagelig. Videre så har vi vanlige kontormaskiner, og denne maskinen her, som det var en regnemaskin, som ble brukt både på tegnekontor og på lønningskontor og sånn, det var en sånn sveivemaskin, og den brukte de helt opp i 80-årene her på Stord. Her er de folkebesøkene som har vært i siden fra 1948. Da hadde vi besøk på Kong Haakon, den her, og i 1958. Da var det besøk av kong Olav. Vi hadde besøk av Sonja Henie i 1966. For hun var jo da gift med skipsreder Onsa. Og i den sammenheng så fikk jeg beskjed om, og så laget til et opplegg på tegnemaskin, så vi kunne vise Sonja Henie den dagen etter. Jeg ringte da til Sentralinstituttet i Oslo og snakket med de forskerne og spurte om de kunne hjelpe meg med det der. Og de forskerne sto hele natta, og vi fikk der hullbånd overkjent. Og vi hadde ikke mer fått det gjennomkjørt en gang, og rettet litt på det, så kom følge. Og da var både Siem her med frue og Onarheim med frue her, og Sonja Henie og Osa, ja. Og undertegnet står jo her. Her har vi da møterommet vårt i historiegruppa, og så har vi da et bibliotek hvor vi kan finne forskjellige ting i forbindelse med verkstedsutvikling. Og i tillegg til det så kan vi da drive med å skanne bilder. Vi har veldig mange gamle bilder som vi da skanner og prøver å og sortere de, registrere de, og få historier på hvert bilde.